Velkommen, Harald Indrebø fra Proplan AS. Det hyggelig å ha deg her. Takk for det. Vi skal snakke litt om den kommende ERP 2018-konferansen som går av stabelen i juni måned, og som dere skal delta på. Ja. Jeg kunne starte med å spørre deg, hvorfor ønsker dere i Proplan å delta på den konferansen? Jo, Proplan har 26 års erfaring med å levere og implementere ERP-system i markedet. Så det å være til stede på en sånn konferanse som gir så grundig oppdatering om det ERP-markedet, synes vi er viktig. Og så er det også en konferanse som har en god standard og en mulighet for oss å stoppe litt opp, reflektere, ha en god dialog med kompetente kunder og med hvilke muligheter og utfordringer som de ser, og se om vi kan være med og sammen med dem løse de utfordringene. Proplan er jo ingen liten aktør egentlig i dette markedet her. Dere er jo Proplan AS som leverer den forskjellige løsninger fra Visma. Dere er Proplan Utvikling som utvikler tilleggsmoduler til disse standardsystemene. Ja. Og dere har også et eget regnskapskontor. Det er riktig. Når vi går tilbake til Proplan Utvikling, så kunne jeg tenke meg å spørre deg bransjeorienteringen dere har. Ja. Hvordan har dere definert den, og hva er det dere ønsker å prioritere av tilleggsprogramvare innenfor disse bransjene? Jeg er glad for å spørre om det. en bransjeløsning er jo utgangspunktet der at det er spesifikke behov i en bransje som ikke en standard løsning kan dekke. Da. Og slik vi ser det, så kan en se det fra tre perspektiv. Det er jo at en har en programvare som dekker hele forretningsprosessen til bransjen fra A til Å. Slik som for eksempel Proplan Tiltak er for tiltaksarrangører. Et annet perspektiv er jo at du har en integrasjon som integrerer en fagsystem med en standardløsning. Slik som for eksempel Proplan Entreprenør integrerer da ByggOffice, Visma, ERP, og sammen med vår teamløsning og en CRM-løsning blir en komplett suite for en bransje. Det tredje perspektivet er jo at gjennom systemleverandøren, gjennom erfaring og leveranser, har spesialkompetanse om bransjen og vet hva som er de kritiske forretningsprosessene for bransjen og kan hjelpe kunden med deg da. Så kan jo alle, selvfølgelig se tre perspektiver kombineres da. Det er slik vi ser det. Ser du det som mer krevende å lave tilleggsprogramvare til skybaserte leveransemodeller som for eksempel Visma.net er, enn det var å utvikle tilleggsprogramvare til de mer klassiske modellene som Visma Business og Visma Global? Så lenge som det er gode API-er til de skybaserte løsningene, så er det, slik vi ser det, samme mulighetene. Vi har sågar og da utviklet vår egen integrasjonsmotor som kan integrere interne og eksterne løsninger. Og om de da er skybasert eller jordbasert, det er kombinasjon av dette her, det spiller ikke så stor rolle så lenge API-er er godt definert. Ja. Det er spennende å høre, for jeg tror kanskje at mange har en opplevelse av at skybaserte leveransemodeller har noen begrensninger når det gjelder dette å bygge tilleggsmoduler og customisering og den type ting. Ja. Men som du helt riktig, mener jeg også sier, et godt API i en skybasert løsning skaper de mulighetene man har. Helt klart, helt klart. Kan du si litt om hvordan dere opplever markedet nå fremover? Altså, hvordan kundene... Jo, vi opplever det at kundene og at de bør ha en klar digital strategi på, som er forankret i ledelsen. Og vi ser det slik også at de bør ha digital kompetanse som er ut i organisasjonen, ikke bare i IT-avdelingen. Og vi ser også at det dedikerer ressurser til det med å være digital. Og vi er helt sikre på at hvor digital du er,
vil påvirke din konkurransekraft. Men det vi synes det, det aller viktigste, det jo endringsvillighet. Hvor digital moden du i dag, spiller ikke så stor rolle. Hvis du er villig til å endre deg og se de nye mulighetene og gjøre ting på en ny måte. For det, det er alfa og omega i den nye muligheten som ligger der. Men det betyr vel, Harald, at Proplan har også en, skal vi si, en opplærende funksjon. Jeg mener, dere må også hjelpe kundene til å bli mer digitalt modne og til å evne å ta disse nye teknologiene innover seg. Hva tenker du om det? Det synes vi spennende. Å være, kunne komme inn til kunden og være rådgiver, bruke vår erfaring både som softwareleverandør og en leverandør som implementerer løsninger og diskutere dette her med ledelsen på hvordan vi skal bli mer digital moden og utnytte de mulighetene som ligger i effektivisering og automatisering i dag. Kanskje er det slik at digitalisering handler mer om forretningsutvikling enn om teknologiutvikling? Jeg tror det. Det var for sikkert vi også ser det. Gå inn og forstå forretningsprosessene. Men det å være endringsvillig, du må være villig og tenke nytt. Da har vi begge et godt utgangspunkt. Takk skal du ha, Harald. Jeg tror det et viktig stikkord for meg også på konferansen i juni måned, at jeg må snakke om akkurat det du sier der, om viljen og evnen til å håndtere endring. Ja. Takk for at du ville stille opp. Jeg gleder meg til å ha dere på konferansen i juni måned. Takk skal du ha. Takk skal du ha.